I dag skal vi ta for oss et program som heter Active Presenter. Og jeg skal kort forklare hvordan du bruker Active Presenter. Her står det at dette er en feilmelding som forteller at den kanskje laster inn språkkatalogen. Og at den vil bruke engelsk i noen setninger. Så det er helt greit. Det er jo bare ingenting å henge seg opp i. Vi skal ha en new capture. Det vi skal gjøre nå, vi skal gjøre en full motion recording. Og i dette vinduet spør hva vil du kalle prosjektet? For eksempel, nå skal vi lage til en innspilling med hvordan du lager rullegardin i Excel. Så står det save in. Hvor skal du save det? Her har jeg laget til en mappe i mine videoer. Så jeg har kalt Active Presenter videofiler. Så da får jeg kalle den nummer 1, siden jeg har gjort et opptak med den i sted. Og så OK. Det noen spør om er, her er det flere valg. Nummer 1, hvordan stiller vi inn mikrofonen? I dette tilfellet, den mikrofonen jeg har, den stilles inn automatisk. Jeg har koblet til en hodetelefonmikrofon. Og den vises her. Eller jeg kunne brukt en annen mikrofon som jeg koblet til. En ekstern. Men jeg vil bruke denne mikrofonen her. Så i dette tilfellet trenger ikke jeg å tenke på lydnivået. For dette stilles inn automatisk. Men dette vil jo variere ettersom hvilken mikrofon en har koblet til. Her har vi da valgene for om du skal ha full skjerm, som det står nå. Eller om du skal custom. Et lite eksempel. Her har jeg en Excel-fil som jeg har gjort klar, så jeg skal bruke nå til innspillingen. Hvis jeg nå har lyst til å gjøre en custom capture area, altså et begrenset område, så trykker jeg der. Og så kan jeg gå ned her og velge Lock to application. Og så kan jeg velge for eksempel Excel. Så drar det ut av her nå, så stort som jeg ønsker å ha det. Dette er en måte å gjøre det på. Nå blir alt det som er innenfor disse grønne linjene blir tatt opp. Men jeg har lyst til å bruke full skjerm, fordi at vi skal bruke en funksjon i Active Presenter som heter Zoom etterpå. Så da hukker jeg av vekk den her, tar jeg full screen, og så tar vi den opp til full skjerm. Ok, nå skal vi begynne opptaket med Active Presenter, og da trykker vi her, Start Capture. Da skal jeg bare vise en enkel måte til å lage rullegardin i Excel. Når jeg nå skal stoppe dette opptaket, så går jeg ned her på den blå, så trykker jeg her. Det som nå skjer er at nå åpnes et nytt vindu, der vi kan nå redigere denne videoen som vi gjør opptak ut av. Så la oss ta og se litt nå på hvordan vi gjør det. Her har vi preview-knappen. Når vi trykker der så begynner den å gå, og vi kan se gjennom videoen. Og vi kan gjøre oss opp en mening om vi har lyst til å klippe det der eller etterpå, og så videre. Her er jo stopp-knappen. Og hvis du skal ha markøren tilbake til start, trykker du to ganger på stopp. Og så kan du trykke på play, så begynner den fra begynnelsen igjen. Så to ganger på stopp. Eller du står her på linjen og klikker her. Hvis jeg nå trykker nede, holder nede denne venstre musetast, og holder meg innenfor den blå filen her, så kan jeg bare dra den bort og her og se gjennom videoen. Ettersom det er en veldig enkel måte å gjøre det på. Men så ser jeg, hvis jeg skal begynne nå her å dra, så kan det ta litt lang tid dette her å gjøre sånn. Så her har vi en funksjon for å tilpasse tidslinjen sånn at den blir like lang fra der til der. At det blir synlig på denne skjermen her. Men da trenger vi bare å kan vi enkelt redigere gjennom hele videoen. Det som jeg da kan nevne er at hvis jeg ruller ned kontroll og ruller med hjulet, så blir det enten større eller mindre.
På den måten kan du tilpasse sånn så du får en helt grei størrelse på det. Så du kan se ganske mye. Da får du et godt overblikk over opptaket. Eksempelvis nå, nå skal vi se hva vi har gjort i opptaket her. Det jeg kan da nevne er hvordan tar vi da og fjerner noe som eventuelt ikke vi vil ha med. La oss si det gikk litt lang tid nå før jeg begynte med den introduksjonen. Hvis jeg nå går tilbake her. Hvis jeg holder nede venstre mustast, så drar jeg den grønne pilen helt til dit. Og så tar jeg og den røde der, så jeg slutter den og slipper den. Det som er innenfor det grønne og det røde, det kan jeg nå fjerne vekk. Her har vi flere valg. Vi kan klippe ut. Vi kan kopiere. Vi kan slette. Eller vi kan klippe ut en bit ut av det. I dette tilfellet velger jeg å slette. Nå sletter jeg det. Nå slettet jeg det som var foran her. Når du trykker på stopp og play, så går han helt tilbake. Så kan du høre. Det vi så kan gjøre er jo for eksempel i det denne boksen kommer frem. Den kommer frem. Der. Går jeg på zoom. Nå viser jeg zoom-funksjonen. Alt det som er innenfor disse grønne prikkene blir tatt med. Nå kommer den til å bli zoomet inn på det partiet der som er innenfor denne rammen. Og her kan jeg trekke. Hvis jeg drar den litt i den, sånn, så blir det mer som myk zoom. Da zoomer man mykt inn. Hvis jeg tar litt tilbake nå, skal vi se. Og så her ser vi da det som dette er den første rammen. Og så har vi lyst til da at vi skal få med oss det når vi begynner her nå. Så vi må zoome ut igjen. Så etter en liten stund skal vi zoome ut igjen. På nytt trykker den. Her er den nye vinduet som dukker opp. Og hvis vi da markerer hele igjen nå, så kommer den til å zoome ut igjen. Og vi kan ta en rolig utzooming med å igjen ca. 4 sekunder. Sånn. La oss se hvordan det blir. På den måten zoomet vi fint ut, og det var en god løsning på måten å gjøre det på der. Vi skal nå se på tilleggsfunksjoner som tekstbobler, piler, peker, fargeendringer og legge til skrift. Det vi gjør, vi går her på Annotation. Her har du da forskjellige shaper som du kan legge inn. Så kan du skrive en kommentar. Du kan gjøre den større og mindre, selvfølgelig. Dette er jo nesten selvforklarende, så jeg trenger ikke si så mye om det. Og så har vi highlight. Da på en måte sitter du fokus på noe. Vi har også spotlight. Det er jo enda mer sånn fokusert på en del av skjermen som du ønsker å vise frem. Det som jeg kan fortelle om disse her, det som alle disse her har til felles, er at her til høyre, her finner du propertiesen. Og sånn som det står nå, sant, hvor tid skal det starte? Nå starter det fra 0 millisekunder her. Så da sier vi, hvis vi skulle ha den til starte 10 sekunder ut i filmen, så hadde jeg skrevet 10.000. Og det er millisekunder det går. Så 3000, det betyr at det varer 3 sekunder. Hvis vi da skriver
50.000, så betyr det at det var 50 sekunder. Du kan da forandre på lengden her nede, hvor lenge det skal vare og sånn. Og du kan også hvor tid det skal gå ut og hvor tid det skal gå inn. Og dette her er helt make på alle disse her. Da skal vi se hvordan vi legger til en audiofil. Da har vi to valg. Du kan enten lage en, spille inn en audiofil utifra det som vi ser her, og gjerne, la oss si du ikke hadde mikrofonen spilt inn, så kan du komme med kommentarer etterpå. Men la oss først prøve da med en fra en fil. Og så tok jeg bare en sånn liten test her, bare for å se hvordan det fungerte. Så vi ser her, der kommer den inn fra begynnelsen. Siden markøren nå stod helt fra begynnelsen, hadde markøren stått her for eksempel, så hadde lydfilen begynt herifra. Men denne lydfilen går det an å dra i, så den kan begynne på der som du har lyst til. Og eventuelt enda der du ønsker det. Og den virker helt fint. Og så har vi hvordan du da for eksempel spiller inn. Kan ta Create New. Input device. Hodetelefonmikrofon. 1-2. 1-2, 1-2. Nå tok jeg autokalibrering. OK. Så nå kunne jeg for eksempel begynt å spille inn her med å bruke denne her. 1, 2, 3. Så vi ser nå så går tiden, og dette her blir lagt til på tidslinjen. Stopp. OK. Her finner vi det nye opptaket som vi gjorde. Og de begge to fungerte greit. Men et eksempel her nå, hvis vi har lyst til å legge til et videoklipp som vi har laget til tidligere, så har vi også mulighet til det. Kan vi gå inn her, video, så i mitt tilfelle sant, så bare finner jeg en av disse videoene som jeg holdt på med. Siden denne filen er litt stor nå, så kan jeg litt tid på å importere den, men ikke så veldig lang tid. Nå importerte jeg den inn her. Men så vi ser nå så overlappet denne inn, siden markøren min ikke stod på slutten av den andre. Så hvis vi da tar undo, så sitter jeg i markøren her nå, denne gangen. Og så tar vi video inn. Så kommer det nok til å bli et annet resultat. Så vi ser, nå overlapper ikke denne inn, men nå begynner denne videoen her. Og nå kan vi da kutte og holde på med den og få den til som jeg ønsker det. Det som vi nå kan... Det er en veldig grei ting å huske på her, det at du kan ta undo hvis du gjør noe feil. Så den muligheten har vi. Hvis jeg nå for eksempel reduserer den videoen litt, så ikke den er så lang. La oss si at nå er jeg ferdig med denne videoen, jeg er helt fornøyd med alt som jeg har gjort, og nå skal jeg eksportere. Da er det greit å velge et filformat som er lett å spille av for andre. Og da tror jeg vil anbefale, da tror jeg det at vi kan ta oss og anbefale MP4, så har vi export, video, og her har vi forskjellige innstillinger da. Jeg vil si det at hvis du vil ha høy kvalitet, så lar du den stå på dette her. Hvis du vil ha en kvalitet som er helt ok, så kan du for eksempel gå ned til 128, eller 96. 96, da blir filen rundt en 600 kilobit per sekund. Og det betyr at filen blir ikke så veldig stor, så den er egnet til å sende med e-post. Så velger du da hvor den ferdig rendret videoen skal bli lagret. Hvis jeg ikke gjør noen ting med noe, så blir den lagret i en undermappe der, i det samme stedet som jeg lagret prosjektet. Det er bare der den står. Trykker jeg OK.
Og så er det bare til å vente på at han er ferdig. Så her ser vi det er veldig god kvalitet, og filen er ikke så veldig stor, men kvaliteten er god. Så det var hvordan vi bruker Active Presenter.